Jeg Ola Martin Øyom og leder i Ringerike Sykkelklubbs terrenggruppe. På trening i dag har vi grupper fra 5-6 år og opp til de eldste i dag er 18-20. De delt inn i tre grupper og med forskjellige trenere som trener på elementer og ting de skal lære utifra nivå. Her på Puttemyra har vi et anlegg for rundbanesykling. Vi har tre forskjellige løyper, en grønn, en blå og en rød, og de har elementer som passer til de forskjellige aldersgrupper. Støtte og midler fra Sparebankstiftelsen betyr alt for at vi skal ha mulighet til å gjøre det her. Alt her er bygd på frivillig basis, men vi har ingen inntekter. Alt her er gratis. Sånne midler som gjør at vi kan bygge det betyr at vi får realisert veldig mange elementer og muligheter. Bakhjulet! Nå må jeg følge på trening. Hei!